Det var bra, Emil. Gratulerer. Ja, takk for det. Det var bra. Det. Fortell om kampen med Ole ute I løypa da. Ja, jeg åpnet egentlig ganske kontrollert. Jeg vet meg selv at det første løpet hans vanskelig å komme inn, så jeg nødt til å gå meg litt inn I løpet. Og det gjorde jeg, så funket greit. Men avslutningen da, du så som du hadde en del å gå på? Ja, jeg har mer å gå på. Det var ikke noe toppløp, men det var grei gjennomkjøring. Har du vært så god så tidlig I sesongen før? Nei, det funker veldig bra. Som jeg sa før løpet, så har jeg ikke kjørt noen sånn skikkelig harde økte på ski enda. Det gikk overraskende greit. Hvor viktig det å få en sånn start på det, Emil? Nei, det en god bekreftelse å få spesielt stående. Det var bra I dag, så nei, jeg happy. Har du et faglig spørsmål, Liv? Ja, jeg jo litt interessert I hva du har jobbet med spesielt på stående. For I dag får vi jo se liksom, fra starten av sesongen. Du bare klinet til på stående, så du egentlig har gjort I mesterskap, men som du har slet med tidligere. Hva spesielt du har gjort I år? Nei, jeg har ikke gjort så mye... Mikrofon. Nei, jeg har ikke gjort så mye annerledes sånn treningsmessig. Jeg har prøvd å være mer skjerpet når det har det økte, og gjøre det mer konkurranselikt I hodet, for å være bedre forberedt. Og prøve å dra meg litt, foredle litt det som jeg gjorde I VM I fjor, og tatt med det. Så tror jeg skal bli bra. Hva sier du om konkurransen med han da? Bra løp. Jeg tror han begge har litt å gå på. Ole skjøter jo fullt, og det vanvittig bra å gjøre første konkurransen. Det noe nytt å komme og skulle konkurrere når jeg har så mye trening I kroppen. Og vi gjør begge en bra jobb, synes jeg. Gratulerer med et kjempeløp, Ole. Ja, det var bra. Det var gøy å gå. Hadde relativt bra kontroll på samme plass. Det var vanlig krevende forhold, litt sånn skiftende vind, men det satt bra. Hva betydde det for deg å ha to fulle hus I dag? Ja, det betydde mye. Jeg klarte å fokusere på det jeg skulle, og det var ok å stå på samme plass. Det var liksom... Jeg var litt sånn halvredd før jeg skulle gå inn her, for det var krevende forhold, så du må fighte og gå fort på ski og høy puls inn, så det alltid litt spennende første renne. Fortell om siste bakken, for jeg så du hadde litt syr I beina da. Nei, det var ikke noe å gå med. Det var egentlig midtveis på andre rund, så kjente jeg at det her ikke mye å gå med, så jeg må bare gå småpent og prøve å jobbe teknisk. Jeg hadde veldig god ski, så jeg redda meg mye på det, og bra skyting så klart, men det første halvøkta mi på... En månedstid, så det var kjørt mye terskeltrening, og nå får jeg prøve å bruke løpet til å komme I form. Hadde du forventet å være så god nå? Jeg hadde forventet at det skulle gå litt bedre på ski, hadde jeg gjort det. Jeg hadde forventet å skyte bra, men hadde ikke forventet å skyte fullt, men jeg gjorde det jeg skulle, og det holdt. Hvor sliten du nå, etterpå? Ja, nå går det fint. Nå går det fint, men det var tøft på siste runden. Grattis begge to med et fantastisk løp. Lykke til I morgen. Takk for det.